Du, denne uka her så kidnapper vi deg på Oslo S. Ja. Du ante ingenting. Og vi sendte deg til en skoleklasse på Kolbotn. Da du kom frem så fikk du beskjed om at du skulle være lærervikar for en 10. klasse. Og på timeplanen så sto det seksualundervisning. Hvordan føltes det helt naturlig, eller? Altså, det var utrolig kleint. Men jeg tenkte på det ettertid at det hadde kanskje vært verre med geografi eller noe. I hvert fall noe jeg kunne. Du kastet deg virkelig rett ut i det. Jeg synes vi bare skal se hvordan det gikk da Marion var... Gjør deg klar nå. Da Marion var lærervikar på Inger Aasen skole for klasse 10-3. Hallo. Hei, hei. Jeg heter Marion Ravn. Og jeg skal undervise dere i en liten time i dag. Seksualundervisning! Sex er normalt. Det er veldig normalt. Hva skjer i guttenes pubertet? Det lurer jeg på. De fleste gutter har deres første ufrivillige sædavgang i søvne. Altså, en ståpikk er helt normalt. Ok, hva skjer i jentenes pubertet? Så man merker ganske mye forskjell på kroppen som jente. Får litt former og mer hofter og rumpe og alt mulig. Så det er ikke alt så lett. Dette er jo da klitorisen. Og det er veldig viktig, gutter, om man følger nøye med. Det er kanskje det viktigste dere må huske på. Hvordan tre på et kondom? Åja, det er slutt med bananer, da. Det er jo litt mer avansert. Ok, så må rulle kondomen litt ut. Og så må du bare passe på at den lufta på tuppen her. Når dere har kommet, da, så kommer det jo masse sæd opp her. Så da må dere passe på at dere holder fast i kondomen når dere trekker ut tissen. Sånn at dere følger med. Ja, er det noe dere lurer på? Ja? Hvordan var din første gang? Det er veldig flaut på TV, da. Det var faktisk en veldig fin opplevelse. Og godt. Der ja. Og takk for meg. Takk. Veldig bra jobba. Det var imponerende. Hei, tusen takk. Ja, takk. Ja. Den vil jeg si du tok på strak arm, altså. Det er mye som skal til for å gjøre meg flau, men nå er jeg skikkelig flau. Ja, men seriøst, sånn fra spøk til litt alvor, du var jo faktisk veldig flink. Det her er jo ikke alt som skjedde, vi har jo klippet bort litt og sånn, men du var jo pedagogisk helt suveren. Takk, takk. Ja, det er det. Og klasse 10-3 ved Inger Aasen skole har godt rustet til voksenliv, vil jeg si. Ja, jeg håper det, jeg håper det. Hvordan synes dere hun klarte seg? Jeg var veldig imponert. Ja, jeg merket at jeg var glad at det ikke var Vito som ble kidnappet, for å si det sånn. Det synes jeg var bra. Ja, takk.